radio og fjernsyn og aviser. Man ville bli mer bevisst, språklig bevisst, både menn og kvinner. Det hadde ikke vært så dumt. Det, jeg synes jo det helt utrolig hvordan det er blitt definert som elitetenking, det å kunne, det å lære seg opp til å kunne snakke skikkelig, altså. Ja, det er jo litt at vi kvinner som er vant til å skravle som vi snakket om i sted, selv om det er negativt ladet, så vet vi hva vi snakker om. Ja. Snakke i munnen på hverandre, kontaktsnakke, bekrefte hverandre, være på flere nivåer, ha mange avstikker og likevel ha et felles fokus. For det kan dame mer, og det betyr også på fint at man håndterer kompleksitet bedre. En mann som får tre nivåer samtidig i en debatt vil føle seg avsporet. Så spørsmålet er om vi mister det i det vi skal redusere alt til taletid og monologer og altså sitter vi der og er veldig på en måte dannet inn i et mønster som kanskje ikke er den kultur som bringer fram kontakten, bevegelsen, dynamikken som en samtale på kjøkkenet hos mora mi i Fevåg og i Trøndelag ville ha i seg. På en måte så mister vi det, for det offentlige rommet tåler egentlig ikke den type prat. På en måte, for da blir det sånn, åh, nå sitter vi der igjen. Den oversakligheten som jeg synes er så dum. Nå må vi holde oss til saken, holde oss til saken, holde deg til saken hele tiden. Men det kan være mange måter å få et glimt inn i den saken på en liten omvei, ikke sant? Og det synes ikke jeg vi skal gi slipp på. Gud, tror jeg ikke programmet her er det beste eksempel. Sånn hjernestorming, ikke sånn brainstorming. Jo, du har rett til det. Det tillater jo slikt. Men da skal det være, da er det et system. Da er det fastsatt. Da er det fastsatt at inntil da skal du... Fra plokka det til det skal du storme. Storme, men så skal du begynne å bli saklig. Ja, så skal du bli saklig og begynne å sette inn motforestillingen. Men hvis vi var enige om i stedet, nå er det så mye bedre. Og det er jo det, nå snakker vi om politikere, og der har det vært en del kvinner. Men spørsmålet er hva slags språk og kultur man fører med seg. Men hvis man ser på næringsliv og ledere i det norske samfunnet, så er det jo ikke noe bedre. Og det synes jeg også er et interessant spørsmål, dette som heter glasstaket i kvinneforskningen. Du kommer til et punkt, og så ikke lenger. Gang, sier det bare, ikke sant? Og der er det stopp, og inn i de styrerommene og i topposisjonene i ledelse, der er det jo nesten ikke damer, hverken her eller i andre land. Og hva skyldes det? Og der snakket jeg senest i går kveld før jeg skulle møte dere med en herre, BI, i Oslo, som har forsket på dette, gjort en sånn test, en studie som man kaller en test av glasstaket. Som da, konklusjonen, hvis man skal ta det veldig kort, er at de kvinnene som de intervjuet i undersøkelsen, viser seg å være betydelig mer kvalifiserte på det området de målte, nemlig nyskaping, innovasjon og problemløsning i lederposisjon. De var altså mye flinkere enn de mennene de undersøkte, og det slutter de, at da må kvinnene først gjøre seg synlige, og også være flinkere for å komme til, slik at det er faktisk et slikt glasstak som fungerer, og det skyldes at man har stereotype forestilling i hodet om hva en leder skal være, sier de som har forsket på det, og det er den mest plausible teorien, slik at man rett og slett kloner seg selv, det er mye enklere. Ja. Du, altså gjør seg synlig, sier du. Du har alltid gjort deg synlig, og nå snakker jeg om det visuelle inntrykket av deg. Ja, det gjør jo ikke at man får noe tilbud, det er jo avskrekkende. Miniskjørt er jo ikke noe som gir makt i tunge syrerom. Det er jo egentlig bra det, på en måte, synes jeg det. Det er godt å slippe ordet. Men du står fast med både miniskjørte og grønne øyne. Ja, jeg sier som trønderkjæringa hurra for den lille forskjellen. Ja, ja. Men hun sa også at jeg skulle ønske den var litt større av og til. Ja. Men altså, det er klart at jeg tror at det er en sånn skandinavisk vrangforestilling og besvergelse at kvinner og menn er like. Som vi har ventet oss til å tenke, slik at vi glemmer at vi tar med oss det at vi både oppfører oss annerledes. I skolegården går jenter hånd i hånd. Gjør gutter det? Nei. Tror vi glemmer det når vi blir stor? Og begynner å komme i jobb. Kvinner på en måte venter på å bli bytt opp, i hvert fall i min oppvekst, og jeg gjør det fortsatt. Jeg synes det er veldig vanskelig å by meg til. Men det er jo den evige diskusjonen, det der, hva er liksom på en måte genetisk, og hva er kulturelt bestemt, og du kan jo ta et standpunkt, og så kan diskutere til den blir blå. Man kan ta standpunkt til begge deler, for eksempel. Ja, men det er jo den diskusjonen, den er jo nesten umulig å... og på en måte få et endelig svar på, sånn at du vil jo alltid være det. Jeg er jo til dels litt enig med deg, og jeg vil jo gjerne få lov til å være kvinne. Ja, og det endelige svaret får vi ikke her, dere. Ja, men ikke det, så synd! Vi får bare oppfordre skravla til å gå videre til dere blir blå i trynet og finne løsningen. Takk for i dag.